På engangsgriller så ligger kullet veldig nære rista, som gjør at det blir veldig varmt. Og det kan være veldig bra, men hvis du skal jobbe med helstekte eller halvstekte produkter, så kan ting fort bli svidd. Derfor så dytt litt av kullet til den ene siden på grillen, sånn at du får et område uten så mye kull. Da får du indirekte varme, og kan jobbe med ting som ikke tåler så mye varme.